Hei igjen, velkommen til Nordisk Fiskeutstyrs YouTube-kanal. Jeg heter Runar Kabbe, og tenkte å binde en teppesild. Et fluemønster som har vært lenge på markedet, bundet mange forskjellige steder. Det opprinnelig mitt oppvassmønster, uten at det så veldig viktig selvfølgelig. Det en fin flue med mye liv, kan bindes store og små. Sjøørret, havabbor, egentlig alt som spiser fisk, så det masse muligheter. Så den setter vi i gang med nå. På det mønstret her så har jeg valgt en Owner SSW krok. Den litt sånn offset, altså at den litt det utgangspunktet en ankrok, så krokpinnen litt bøyd ut fra den rette delen. Det har ikke noen betydning under fiske. Den kan vri litt på seg under inntrekk. Den går ikke rundt selvfølgelig, men den kan vri litt på seg. Noe jeg egentlig synes bare positivt, fordi da det en flue som ser litt mer skadet ut kanskje. Så det jeg har brukt den i mange år, også Mosquito, som en tilsvarende krok som du også kan bruke. SSW litt tykkere, en annen så tyngre. Du kan bruke begge krokene. Så, jeg starter midt på kroken omtrent. Begynner med en Benecchi 10-0, hvit. Går jeg frem til, ja, det midt i mellom krokspissen og mottaker. Materialet jo som det alltid har vært. Extra Select kraftfur. Forskjellige typer kraftfur, i hvert fall når det gjelder lengde. Så det her den lengste jeg har sett per dags dato. Flua har en totallengde på rundt 8 cm. Der en størrelse 1 krok. Du kan også børste ut litt av den underrulla. Den ikke så viktig her. Legger den oppå. Går rundt. Par tre tørninger. Så vrir den rundt. Ligger den rimelig jevnt rundt krokbøyen. Veldig spiss og fin den kroken her, så pass på tråden. Du ser av kraftfuren så har den jo litt underrull, så den jo litt tapert da, hvor den litt tykkere her og litt tynnere der. Som flash så bruker jeg Vingen flash materiale. Ganske tynt, mykt fiber som går veldig bra med kraftfuglen. Den legger jeg oppå. Bare tørn, så kan jeg vri litt på det, så ikke alt legger seg helt på toppen, men gjerne litt på siden også. De lengste bak der kan jeg bare klippe bort. Forskjellige lengder på fiberne. Har ingenting å si, bare positivt egentlig.
får du litt forskjellige flashpunkter i og med at det er de ytterste som er de som på en måte gir mest virkning. Går jeg forbi, og da er jeg omtrent midt på kroken. Tar ut en ny bunt kraftfur. Kommer det som kanskje er det kjipeste bindesteget på teppesild. De skal bindes, fiberendene skal mot fiberendene, skal mot krokøyet, og skal brette de tilbake. Så skal jeg sørge for at den ender opp kortere enn den biten som er der. De lengste jeg kan ta ut, kan jeg godt legge inn igjen også, så jeg er like lange. Det skal omtrent slutte en par centimeter fra hovedlengden her. Så legger jeg til bare en liten bit. Så bretter jeg den rundt. Jevnt rundt hele veien. Nå kan du egentlig sjekke litt om den er jevnt rundt. Hvis du bretter litt opp, så kan du se inn forfra om de er jevnt rundt hele veien. Det ser ganske bra ut. Så legger jeg det her tilbake. Tar et par tørn. Og så sjekker jeg at fiberne er jevnt fordelt. At det ikke er noen som peker oppover, noen nedover. Og hvis de gjør det, så kan jeg skyve litt på det, sånn at det er jevnt fordelt. Nå bandt jeg ikke helt ned. Det så at det var litt grann materialer igjen som sto opp. Jeg bandt ikke helt flatt ned, det er bare for at det skal hjelpe meg for å få litt løft på den bunten jeg nå har bundet tilbake da. Så jeg har fått litt løft på det. Jeg bruker heller ikke noe mer flash enn jeg har gjort nå. Hvis jeg skal bruke en flue hvor jeg har mye flash for å få den egenskapen, så bruker jeg Runars siver. I og med at vi har underrull da, på kraftfuren, så ta ut en ekstra litt større bunt enn du tenker at det skal være. En liten noen der som jeg legger inn igjen. Den skal jeg binde inn sånn som den aller første bunten. Og igjen da litt grann kortere enn den jeg har der, cirka en centimeter. Når jeg klipper bort det, så har jeg følelsen at jeg har ikke like mye fiber. Bretter den litt rundt. Det er viktig at det brettes jevnt rundt, spesielt på aller viktigst på den første bunten, sånn at fiberne jobber mot hverandre, så ikke du får tangles, at den da bretter seg rundt krokbenet. Det er veldig sjelden det skjer med den flua her.
Jeg kunne selvfølgelig også ha bundet det siste steget her med den hvite, sånn som jeg gjorde på det midterste steget, men da får jeg en veldig kraftig hode. Så jeg synes det fungerer best med sånn som jeg har gjort nå da. Så skal jeg binde inn en rosa farge. Hot pink. Det er egentlig bare for å ta opp litt nerdete kanskje, men når du ser en brisling og en sill i vannet, så har den litt sånn rosa skjær. Så det er liksom litt av det jeg tenker å ta opp her da. Og den skal da være like lang som hovedlengden. Så vrir jeg litt på det, sånn at det legger seg litt over det hvite. Altså legger seg litt på hver side, da, blir det mest riktig å si. Så. Som ryggfarge, så har det, hvis du liker å imitere noe, så har det jo litt, ryggen har jo litt å si da. Hvis du da skal imitere en sill, så ville blå være en riktig farge. Skal du imitere en brisling, så ville oliven vært en riktig farge. Men du kan også binde kontrast, for da vi kunne bundet inn en hvit-oransje bare. Hvit, rosa, sort for eksempel, som også er en naturfarge. Så nå velger jeg blått da i dette tilfellet. Så den skal da være like lang som den rosa delen. Jeg børste ut noe av det underrullet her. Litt tilbake, så jeg får øyet mest mulig åpent. Og den skal bare rett oppå, og da blir det rosa litt mer synlig på siden da. Skal jeg bare ha en liten hvit under, så det blir en helhet her. Den kan bare passere krokbenet med en centimeter halvannen. Drar litt tilbake, så jeg får krokøyet finest mulig. Vrir det litt rundt. Så. Avslutter vi. Sånn. Nå ser vi at vi har proporsjonen riktig. Kraftig foran. Tynnere bak. Alle byttefisk har øyer, så det er også viktig for meg.
Hvis jeg under fiske mister et øye på en flue, så bytter jeg flue etter hvert. Så kan jeg heller sette på et øye når jeg kommer hjem. Skjønns Solaris er et veldig godt lim. Det fester veldig bra. Veldig fornøyd med det. Men treffer du fjellveggen eller noe, så er det klart, da løsner jo det meste. Her bruker jeg noen fine 3D-øyer. Som heter holografisk rød. Sjekker at det er omtrent på lik plass som det motsatte siden. Pass på ikke dra øyet ned, sånn du drar også fiberne ned. Prøv å legge det ganske rett på med en gang. Så. Skal jeg bare ha litt rundt her. Det gjør litt som lakk, egentlig. På siste året så har jeg brukt mye, tidligere så tusjet jeg en gjelle da, med rød tusj, som du fortsatt selvfølgelig kan gjøre. Etter hvor mye du bruker for det, så må du kanskje freshe opp den litt og tusje på nytt, og det er jo, går jo helt fint. Men egentlig siste året så har jeg brukt, så har jeg brukt gulflime, fluo rød. Som et sånn gjelleparti, da, litt sånn produserende punkt. I hvert fall ikke fisket noe dårligere. Det ser sikkert ikke det nå, men det lyser da ganske heftig opp egentlig. Så når sola treffer det, så lyser det veldig bra. Må ikke ha det. For all del, du kan også bruke rød tusj og tusje rett bak øynene, som jeg gjorde tidligere. Da er jeg egentlig flua ferdig. Fin, proporsjonert, litt 3D-form. Hvis du vil, så kan du tusje på toppen. Vannfast tusj. Hvis du har fisket i grumsete vann med en flue som har litt sånn grizzly mønster, så er den faktisk mer synlig i grumsete vann enn når man ikke har det. Så det er bare en sånn morsomhet som man kan leke med hvis man ønsker det. Så det er gode gamle tepsil som jeg har
ja, det var jo Espen Øre og jeg som holdt på med det for ja, i hvert fall 15 år siden pluss 20 kanskje. Så jobbet med litt forskjellige måter å binde tepsil på, og det endte opp med at det her var måten å gjøre det på, hvor den sømmer veldig fint, mye liv, vannet, og tangler seg så å si aldri. Og det er jo det vesentligste egentlig, og at den ikke minst fanger fisk da. Og det gjør den. Mange fisk på samvittigheten, til all fisk som har fisk på menyen. Håper det ga litt inspirasjon. Takk for at du så på.